Tusen takk for nominasjonen til Bokhandlerprisen. Jeg tror ikke det noen forfatter I dette landet som ikke på en eller annen måte ønsker å få en anerkjennelse fra bokhandlerne. I mitt liv har bokhandlerne vært viktig siden min mor sto I Tanum Kammermeier på Karl Johan tidlig på 60-tallet og langt ut på 70-tallet. Og senere har bokhandelen vært det stedet jeg har gått for å søke råd og få lesertips. Og på en måte jo bokhandleren veien, broen mellom forfatter og leser. Så jeg veldig stolt og takknemlig for at jeg får være I dette noble selskapet.